Reagan krever skipskaprerne utlevert. Uvisst hva de 4 palestinerne nå er. Letemannskap ombord på West Vanguard fann ikke den sakna på riggen. Det er mye vi har glemt fra Dagsrevyen 10. oktober 1985. Prisene gikk opp 1% uten at vi kanskje husker akkurat det. Men dette husker vi. Take On Me på topp i USA. Oppsiktsvekkende god plassering av den norske popgruppa A-ha. Videoen, ikke sant? Som er helt unik. Den har blitt stående som en sånn ikonisk video i hele musikkvideoens historie. Dette skal handle om den dagen da Take On Me ble nummer 1 i USA, og hvordan det kunne skje med et norsk band. For det hadde aldri skjedd før, og det har aldri skjedd etterpå. Og kanskje kommer det aldri til å skje igjen. Vi får musikk til arbeidet. Det er godt mulig historien om Take On Me begynner allerede på 60-tallet med Bent Sølves orkester. For der spilte faren til Magne i A-ha, Kåre Furuholmen. Og bandet var oppkalt etter kosedyret til Magne, Bent Sølve. Hei, vil du synge med meg? Den musikalske arven tok Magne og løp av gårde i retning The Doors. Han ville lage ambisiøs, orgelbasert musikk. Know that it would be untrue. Know that I would be a liar. If I was to say to you, girl, we couldn't get much higher. Come on, baby, light my fire. Tor Markussen er nylig pensjonert musikkjournalist fra Aftenposten og var den som kom nærmest inn på A-ha i begynnelsen av karrieren deres. De var helt klare på at de hadde ambisjoner med sitt band, som da ble A-ha, at de ville opp og lage musikk som var like viktig og skjellsettende som Doors. Og Magne sa stadig vekk, liksom Doors-sitat med We want the world and we want it now. Come on, baby, light my fire. Try to set the night on fire. Bridges var et band med blant andre Magne og kameraten Paul Voktor, og de øvde inn denne låta allerede i 1981. Der begynner ting å komme litt på plass, med noen strofer som er lett gjenkjennbare. P.A. Stenersen er ikke bare A-ha-fan. Han har en av verdens største A-ha-samlinger. Men som guttunge ante han ikke at Bridges fantes. Ikke da. Det kom senere. Det kom først i 86, når den første ordentlige boka, eller de første bøkene om A-ha kom ut. Da var Bridges, de har gjort noe før, og jeg lurer på hvordan det var. Men det er først mange år etterpå at man fikk tak i skiva. Det er jo et klenodium, et samleobjekt, og fikk hørt på det. Før vi går videre så skal vi se på noen andre band som Bridges konkurrerte med om oppmerksomheten på denne tida. Vi er på Jordal Amfi, det er NM i rock i 1979. Og her er for eksempel Marquee Band fra Kristiansand, som altså danka ut de senere A-ha-gutta, for de kom ikke engang til denne finalen. Og her er Bajage fra Østre Toten. Fans av senere Vazelina Bilopuggers kan vel nå glede seg over å kikke litt på gitaristen til venstre i bildet. Ja da, det er Eldar Vågan.
Dette var altså band fra finalen, og dit kom aldri Bridges. Så Paul og Magne dro heller til London. Der bodde de så billig de kunne, og prøvde å få seg noen kontakter. Jeg ville kalle dem målbevisste og selvbevisste, og ikke redd for å vise seg frem, og ikke redd for å ta sjanser, og ikke redd for å satse 100%. De dro jo over med 0 i bagasjen, og hadde tøffe tider i London. Ikke sånn at du skal liksom glorifisere at de hadde lite å spise og bodde i dårlige leiligheter og sånn. Men de måtte slite. De hadde ikke noe kapital, de hadde ikke noe penger å gå på. De brukte opp sparepengene sine første gangen etter 6 måneder. Måtte dra hjem igjen og ta nye jobber på sykehus og ekstrajobber og sånt nå. Og spare opp småpenger og dra tilbake igjen. Blakke kom de hjem til fots over Svinesund. De trengte en vokalist, en frontfigur. Og de fant Morten Harket, og det var, som de sier... Det er superviktig. Her har du en stemme som du kan skrive hva som helst for at spennet hans er så enormt. Og når han da blir ønsket velkommen i bandet, så begynner jo den evinnelige demoinnspillingen. Drar dem ut på familiehytta til Voktors på Nærsnes, og spiller inn demoer. Men da har The Juicy Fruit Song blitt til Lesson 1. Med hanegal og full pakke fra Harkets side. Hvor mange ulike versjoner vil du si at det finnes av Take On Me? Grove versjoner, det vil si 4-5 diametralt forskjellige. Du har The Juicy Fruit Song som blir til Lesson 1, til første utgaven av Take On Me. Vi hadde ikke så mange popprogrammer i NRK på begynnelsen av 80-tallet. Men vi hadde noen grafikkmaskiner i hvert fall. Og et alfabet fullt av bokstaven Z. Ja, da er høstens første studio Zigzag i gang. Og siden det er så lenge siden vi har vært i studio og vist rock, så skal vi konsentrere oss utelukkende om norsk rock denne gangen. En ung Ivar Dyrhaug visste ikke det der han satt i studio, men akkurat den dagen Zigzag gikk på lufta, så ble Morten Harket offisielt medlem av a-ha, og da var de 3 som kunne dra til London. Det var viktig for dem til å sveise dem sammen. De bodde sammen, de var sammen, levde sammen. De spilte sammen, lagde musikk sammen. Nå var det 3 stykker med store ambisjoner. De hadde ikke noe kontaktnett, så de kjøpte bransjemagasinene og prøvde å rekruttere backing-artister og prøvde å få kontakt med folk som hadde studio. Og det var en dyr og tidkrevende prosess, så det ble noen turer fram og tilbake med halen mellom beina før det satte seg i møte med John Ratcliffe og Rendezvous Studios. Låtene fra Rendezvous Studio ga dem platekontrakt, og så skulle det bli video. Her er den første videoen til Take On Me fra høsten 1984. Den var det ikke mange som så. Nei, jeg hørte rykter om den, men jeg så den ikke. Det var et mislykket forsøk hvor plateselskapet hadde hyret inn 10-15 mer eller mindre lettkledde jenter som klang seg på gutta uten at de visste at det var det som skulle skje. Fra en liten plass, det eneste stedet du kunne se den hvor den ble vist, det var på Sky. Og noen var innom der, den ble jo lansert der, første forsøk pushet av engelske Warner, men ble vist et par ganger. Og så var den også veldig myteomspunnet, og den var så grov, og den var så hemmelig. Og nå da, når du får se hele greia, så var den ganske uskyldig den også. Med platekontrakt og video så begynte praten å gå hjemme i Norge om at noe stort var på gang. Og her i NRK hadde vi etter hvert fått programmer med mer pop fra internasjonale artister som ikke gikk av veien for å slå talkum av skuldra, og som kunne se litt stort på det med at solbrillene falt av nesa og ned på gulvet.
Programmet het Lørdagssirkus, og selv om Paul Young var stjerna den oktoberkvelden i 1984, så det en hel generasjon nordmenn som husker dette som den aller første gangen de så A-ha på TV. 3 gutter. Det gutter dere, ikke sant? Yes, Ja, det så vidt vi vet. Ja. Jeg mente dere ikke menn. Nei. Nei, ikke det. Det altså popgruppen A-ha. Dere popgruppe. Det vi også veksler mellom rock og pop da. Rock og pop, ja. Klarer dere å bli verdensberømt, tror dere, med all den hjelpa dere har fra plateselskap og manager og... Ja, håper det. Ja, du i gang med å hjelpe oss på veien også. Ja, da skal jeg overlate podiet til dere. Hva skal dere gjøre? Skal vi spille singlen som heter Take On Me, første fra albumet. Ok, så god. Etterkonstruksjon fra oss alle som sier at da vi så dem på Lørdagssirkuset, da skjønte vi at dette kom til å bli svært, at det liksom noe vi etterpå har skjønt? Det tror jeg en klar etterkonstruksjon. Vi hadde ikke noe valg. NRK var rikskanalen da. Stort sett hele våkne norske befolkning satt og tittet på det programmet. Det var vel en rar affære med Rita Vestvik, og med mye bånd på hender og ankler, holdt jeg på å si, og fletter i håret omtrent, og det var mye rart, men og det var et uferdig A-ha. Veldig uferdig i forhold til det bandet som kom ut når de hadde vært gjennom neste etappe. Men det var morsomt, og det var det første steg. Mange avfeier dem. Hvem tror dem at de er? Hvorfor skal de lykkes når ingen andre har gjort det? Ikke sant? Gi vrak på norsk musikkbransje. Vi drar rett til London. Lykke til. Og da når de kommer tilbake gang etter gang 3-4 ganger uten å ha fått utrettet noe, så jante lenge leve da også, altså. Det forresten sant at det var bortimot umulig for NRK å lage ungdomsprogrammer på 80-tallet uten at det var en Z i titelen. Minst en Z, gjerne 2. Hei. Ja, så vi her igjen da. I forrige kluss så sa vi det at vi ikke kom tilbake før 11. september. Men det var jo helt feil det, for her vi 24. juli med et sommerkluss midt i ferien. Terje, Kan vi begynne? Ja. Jeg trodde det var prøve. Det viktig nå senere å huske at denne «Å vi på lufta»-spøken, den var fortsatt fresh og kul i 1985. Den sommeren var A-ha hjemme en tur. De hadde vel ikke så veldig mye mer å vise for seg som gjorde at man på en måte behøvde eller skulle ta dem alvorlig før de var kommet så langt at de hadde en kontrakt med plateselskapet i USA. De hadde spilt inn den endelige versjonen av Take On Me, og de hadde fått grønt lys til å lage den endelige og banebrytende videoen til Take On Me. Jo, det er en blanding av såkalt live action og tegnefilm. Det en litt spesiell form for tegnefilm. Det en amerikansk kunstfilmforfatter, om jeg kan si det sånn, som står for selve animasjonen. Han måtte lage 3000 tegninger, ca. 3000 tegninger for 3 minutter med film, så det jo ganske massivt arbeid som ligger bak. Take On Me heter den. Der.
Og sånn gikk det altså til at Take On Me, i den versjonen vi kjenner, fikk sin premiere på NRK TV. Så kommer videoen, ikke sant? Som helt unik. Med rotoskopteknikk, et kjempebudsjett. Storyline nå, det jo Boy Meets Girl, ikke sant? Og den klassiske prins-prinsesse-opplegget. Og du har det koblet med en så hektende sang. Så en sikker formel for suksess ser vi nå. Den hadde en veldig stor effekt, fordi nettopp teknikken videoen var laget av, med bandet fremstilt som tegneseriefigurer som gikk ut og inn av filmen og over i vanlige bilder, og med en veldig effektiv, faktisk avansert kunstnerisk design på filmen, som gjorde at den var veldig visuelt attraktiv og nyskapende og stimulerende, koblet med den utrolig catchy åpningen og refrenget på Take On Me, som gjorde at du umiddelbart ble sittende og se på den videoen. Vi fikk lov til å reise sammen med dem og bli med på en måte og se hva som skjedde. Så allerede på dag 1 så ble vi kastet inn sammen med dem i bilene som kom for å hente dem, og kjørte til hotellet hvor de bodde, hvor vi var booket inn, og de introduserte oss til de andre i deres crew som var det amerikanske, og de på en måte godtok oss som en i deres gjeng, og de amerikanske sjefene og plateselskapsfolkene syntes det var litt rart til å begynne med, for de så at ikke vi var bandmedlemmer, men de så at de 3 bandmedlemmene godtok oss og tok oss med, så vi fikk på en måte slippe inn på lik linje og sammen med dem. Dette var fordi det var helt nytt for å ha. De visste ikke hvordan man hadde presset på slep, og de hadde ikke vært på den type lanseringsturnéer før, så de syntes også det var greit å ha noen som snakket norsk, og som var nede på jorda, og som ikke var en del av businessapparatet rundt dem, som de kunne spille litt ball med og være litt utenfor businesskjøret hele tiden. Det var oss de liksom spilte ping på med og var i badebassenget med, og pratet tull med. Det var jo et eventyr også for oss, som fikk se dette på nært hold, som det var et eventyr for de i bandet. For vi følte jo liksom at vi gikk gjennom den ene døra inn i det neste eventyret hver dag. De kom og var med på TV-show og på radiointervjuer og til fotoshots og til møter i plateselskap hvor de diskuterte PR-opplegg og salgsstrategier og var med på fester som plateselskaper arrangerte for sine andre artister, hvor vi ble invitert med. Men de godtok at vi satt der med kamera og med notatblokka og noterte. Vi passet jo også på å ikke gå i veien, ikke lage uhåndterbare situasjoner for dem. Vi holdt oss i bakgrunnen. Vi sa selvfølgelig ingenting på møtene sammen med plateselskapsfolkene, men vi fikk lov til å være med og observere. Da lar vi det svinge nå, men nå skal du få se noe som virkelig svingende. Har du hørt om gruppa AHA og Take On Me? Den kommer her, seilende. Takk skal dere ha. Sommeren 1985 begynte vi å skjønne her hjemme at dette kunne bli noe stort, for nå klatret Take On Me på listene i USA. Vi har samlet de 3 suksessguttene fra AHA her på videobåndsentralen. Det vil si at det er fra dette området og fra slike maskiner at alt går her i fjernsynet som ikke går direkte. Men de 3, de står for litt av en sensasjon i USA. Det siste jeg hørte, det tror jeg at de lå på en 38. plass. Har de siste meldinger fra USA om hvordan det går der nå? Det er jo den siste meldingen fra forrige uke. Vi får neste melding om noen få timer nå. Men de tror kanskje at musikkvideo det er noe som er kommet først de siste årene. Men det er feil, for det har NRK Fjernsynet gjort for mange år siden. I fjernsynets tidligste barndom så laget Erik Diesen det vi kan kalle musikkvideo. Og nå skal de få se på den.
Men nå, noe ganske annet i sannhet. A-ha. For skal vi tro oppslag i norsk og amerikansk presse, så har 3 unge gutter fra Asker utenfor Oslo skapt en slags sensasjon innenfor internasjonal plate- og videoindustri. Det dreier seg altså om gruppen A-ha. Den melodien som er mest kjent, Take On Me, har nå klatret opp på 7. plass på amerikanernes meget trange hitliste. Og det er i hvert fall norsk rekord. A-ha er på PR-turné i USA, for her har de slått igjennom både med singelplate, LP og musikkvideo. Er dere nærmest i ferd med å skrive pophistorie nå som nordmenn? Hvis vi skal være litt ubeskjedne. Det må dere være. Ja. Det får dere være. Ja, det er vel første gangen at noen norsk band har vært på amerikanske lister, men jeg vet ikke, altså, pophistorie og pop, det er vel det, kanskje? Den statusen dere har fått nå innebærer jo for eksempel at dere bor på hotellet her i New York under fingerte navn. Hvorfor det? Bare for å slippe telefonsamtaler fra slitsomme agenter som gjør alle mulige triks for å liksom fremme seg selv. I dag er dere altså i New York. Hvor er dere i morgen? Los Angeles. Og så er det resten av verden som står for tur? Ja, for så vidt. Det høres veldig bombastisk ut. Vi skal en liten tur til Norge, så er det England noen dager, så er det Australia og Japan etter det. Pytt. Er det fare for å miste bakkekontakten i det miljøet som dere har havnet i? Så vi har vel noe særlig miljø. Det er så overfladisk de miljøene du havner i. Du kommer i selskaper og sånne ting. Bakkekontakten har du i de miljøene som du kjenner, som du er vant til, de folkene du kjenner, altså. Men når kommer dere til å opptre på en norsk scene? Aner dere det? Nei, det vet vi ikke helt konkret, men vi kommer til å turnere på vårparten en gang. Og da kommer vi helt sikkert til å inkludere Norge, altså. For det vil vi jo selvfølgelig. Lykke til. Takk skal du ha. Vi satt i leiligheten i London, Kensington, om kvelden og var klare for å gå og legge oss. Det var sånn, sitte og se på TV-en, drikke varm cola, en liten sliten pizzabit, og Paul i hjørnet med notatboka si og skrive, og Morten som hadde med seg kjæresten sin Bunty som spilte i videoen, og hun skulle ta T-banen og de forsvant, og vi satt og sløva, og så ringer telefonen, da er vel klokka 9-10 på kvelden, og da Magnus tar telefonen og blir brå stille, og bare går i 100 i taket, og bare skriker we're number one in the US. Og det blir helt stille, og alle selvfølgelig skriker og bråker, og da var det faktum, da var de nummer 1. Sent i går kveld så ble det kjent at den norske popgruppa A-ha nå har nådd førsteplass på hitlistene i USA. Medlemmen av gruppa er nå i London og står på farten til Australia. Dette er så oppsiktsvekkende at en i popkretser her hjemme bare gisper over at singelen Take On Me nå har nådd toppen i det hardeste popmiljøet i verden. Take On Me, A-ha, med Morten Harket, Magne Furuholmen og Paul Doktor. Mange poeng i Karasjok. Ja, og det er tydelig at Take On Me og A-ha er populære også i Karasjok, hele 93 poeng. 98 ble det her i Store Studio. 500 000 eksemplarer er hittil solgt av denne platen i USA, og nå vil salget mangedobles. Men hva mener popekspertene her hjemme om Take On Me? Hva sier Marius Müller? Er han overrasket? Jo, overrasket. Det var jo ingen som hadde ventet at nordmenn skulle være nummer 1 på USA-lista. Liksom. Vi har jo nisselue-kompleks og sånt noe enda, men jo, så er jeg overrasket. Jeg tror ikke vi hadde noe konsept om Billboard-lista. Vi har hatt noen obskure listeplasseringer der, men aldri til topps. Forskjellen på nummer 1 og nummer 2 tror jeg er enorm. Når du først går til topps der, så det er noe som ingen kan ta fra deg. Det måtte jo feires, og vi visste ikke riktig hvor det var begynt å bli stengetid, men vi løp ut og løp gjennom gatene, hvor Magne særlig, som er liksom den meste guttungen av dem, hoppet over brannhydranter og deisa borti folk og løp rundt og hoia og skreik. Så endte vi til slutt på
restauranten Joe Allens i Covent Garden, hvor det ble champagne og biffer, og litt roe seg ned, men fremdeles ekstase og forferdelig opprørte guttunger som gledet seg, og som hadde nådd det første skrittet på verdensherredømme som de var ute etter. Men det var ikke bare å få gjort opp restaurantregning, eller skjønner jeg? Nei, det var når jeg da med representasjonsminnet la fram American Express-kortet mitt, så tok ikke restauranten det. Og det ble en sånn ordentlig skrape sammen, og det var akkurat så vidt vi hadde nok til regninga. Som de sier, håper vi slipper dette her neste gang vi blir nummer 1. Vår internasjonale popgruppe AHA forsynte seg grovt av premiefatet under en prisutdeling for videoer som hvert år gjennomføres av en amerikansk TV-stasjon. AHA deltok med videoene The Sun Always Shines on TV og Take On Me, som vi her ser en smakebit fra. Gruppen vant hele 7 av 8 førstepriser for beste produksjon, beste fotografering, beste spesialeffekter, beste opplegg, beste regi, beste eksperimentelle video og beste nykommer. Ja, hvis vi skal hekte Take On Me sin suksess på én ting, er det da den videoen vi skal hekte det på? Det får vi alle svaret på, for at Take On Me er en av de mest spilte sangene på amerikansk radio. Jeg tror det er passert 4 millioner avspillinger. Utbredelsen av den blir helt eksepsjonell, fordi at den rasker med seg alt som er av priser og er helt unik. Og det er en video hvis du så den videoen i den perioden, så husker du den, for den var helt ulikt alt annet. Den kiva jo med Dire Straits, Money for Nothing. Ja, men den aller gjeveste prisen, altså prisen for beste video, den gikk til den gruppen Dire Straits for videoen Money for Nothing. Men én ting kunne aldri Dire Straits slå AHA på, og det var hylende fans. For ikke å si hylende framtidige kronprinsesser fra Sørlandet. Ja, du ser riktig. Dette er Mette-Marit Tjessem Høiby, 13 år gammel, som tar imot AHA i Kristiansand i januar 1987. Chris, would you run and get some milk and be sure to take it from the back? Take On Me-videoen har etter hvert blitt en felles kulturell referanse for alt fra amerikanske animatører til norske humorister. Og det spørs vel om noe sånt kan skje igjen. Det vil ikke skje på samme måten. Det som er helt unikt med AHA når man leser salgstallene deres, og du hører at en single har solgt 3 millioner. Det er 3 millioner mennesker som har dratt ut, så de har kjøpt den singelen over disk, tatt med seg hjem og spilt den på platespilleren sin. Mens i dag så er terskelen for å skaffe seg musikk er så liten. Det er ingen terskel lenger. Et tastetrykk, og så har du den.